Hei alle sammen, og velkommen tilbake til gameplay. Det er lenge siden, jeg håper det går bra med deg. Og jeg beklager veldig for at det ikke har vært så veldig mye på kanalen. Det har vært mye som har skjedd, mye ute. Og jeg tar livet som det kommer. Fall, eller Fall Guys, er et spill de fleste spiller. Så jeg tenker, la oss prøve det. Så skal vi hoppe rett inn. Minne på at tusen takk til du som redigerer. Dette her setter jeg stor pris på. Hvis det her er noe du vil, så skal du få med glede ta og redigere videre. Jeg har også fått hulamper. Så nå slipper jeg å skru på bryten. Jeg kan bare si til Google at hvor av lys jeg vil ha. Skal vi ta ned denne mikrofonen der, så jeg slipper å se så lite dutt. Og så hopper vi rett inn. DoorDash. Det er en bane der man skal gå gjennom dører. Noen dører er ekte, andre dører er ikke ekte. Så her handler det om å bare prøve å følge hele gjengen. Tingen er det at du kan ligge ganske langt bak, men ligge langt foran. Det er slutten som oftest avgjør hvordan ting blir. Så jeg er en sånn liten duttedutt. Prøver å lage meg litt søt, fordi man må jo prøve å bli litt søt i ny og ned, ikke sant? Og her er jeg, liten sånn ulvelull. Det er hjertebukser, og vi begynner å løpe nå, og så håper jeg på at døren er inne. Akkurat der. Tusen takk. Og så må vi hoppe space da, for det er litt så tryner vi da. Og da går vi inn der. Og nå må vi gå til høyre, for jeg har litt følelse at det er der oppe i høyre her. Nei! Da ser du. Feilet vi hardt der. Den der. Sånn. Au, tryner. Au, det gjør vondt, det gjør vondt. Skal vi hoppe inn her? Er det ikke? Au, jo da, det var inn her. Tingen er det er bare 42 som får vært. Ah, jeg kommer ikke til å bli kvalifisert. Ei, nei, nå kommer jeg bare ikke til å bli kvalifisert. Nå er jeg på siste plass også. Ja, supert! Og da... Ja. Tommelen ned. Prøver vi runde 2, og jeg, det er samme bane. Jeg vet ikke hvordan det går, nå må jeg legge det i mobilen min, for det her må vi klare. Skal vi se om runde 2 går bedre. Dere vet greia, hva tingen er. Fake dører skal man ikke gjennom. Prøv å komme hjem de ekte dørene. Hold sammen med klyngen. Det er sånn her trikset da. Og jeg, skal vi se om vi teller ned her, og så vil vi prøve å se om vi klarer det her. Og da prøver vi på den døren her. Det var ikke en smart ting. Da går vi rett til den døren. Nå blir jeg dyttet som bare den. Skal jeg ta og dytte de her tilbake, for de her var slemme. De var kjempeslemme. Og det liker jeg ikke. Skal vi se. Tingen er jo det at det er jo helt vanvittig hvor mange folk det egentlig er i der. Det er 60 stykker, 50 stykker er det. Det er nesten 100. Det hadde vært kult å ha vært 100 slotter. Hvor kult hadde ikke det vært. Hittil gjør jeg bedre enn hva jeg gjorde siste gang. Tingen er det at... Der. Oi. Nå kommer det avgjørende. Feiler jeg her nå, så er jeg over ut og har det bra. Men det ser ut som om jeg klarte å kvalifisere seg. Så det er bra. Da er vi på runde 2. Så krysser fingrene og håper på at man får den banen man vil ha. Som ikke har tatt. Nei, hvilken banen var det? Den har jeg tatt før. Men bare det her handler om at du skal samle så mye egg som mulig. Gullegg gir mer poeng enn de andre. Du må også ta og defende sin base. Jo flere egg man får og holder eggene, jo bedre er det. Så det vi gjør da er vi bare kaste egget der. Nei, det fikk vi ikke lov til. Ja, skal jeg... Au. La meg få egg. Sånn. Vi skal egentlig kaste egget der. Og så går vi da bort hit. Og så stjeler vi egg derfra. Og så la du meg være. Sånn ja, la meg være nå. Sånn ja. Kaster vi egget inn der. Det klarte vi akkurat ikke da. Gud! Der. Du får ikke lov å ta det gullegget. Det er gullegget der, den. Skal vi se. Vi kan ikke fokusere for mye på det gullegget. Fordi... fokuserer vi for mye på det. Oi, da gikk den rett inn til de røde da. Det var jo teit. Vi kan tape her hvis alt kan vri seg. Her var det veldig mange.
Skal vi se. Klarer vi å ta den der? Hvis vi klarer... Nei, det er bare gul egg. Jeg vil ha gul egg. Gi meg gul egg. Det passer med farmen min forresten. Fordi jeg er gul. Gul brunner jeg egentlig, kanskje. Nei vel. Nei. Oi, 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 oi. Vi taper. Vi må prioritere her. Vi taper. Vi har 21 sekunder igjen. Oi. Vi taper. Jeg blir diska her. Vi gjorde veldig, veldig bra her. Men vi fokuserte alt for mye på det gulegget. Som gjør at vi tapte. Så det er ikke bra. Vi er tapt. Vi er døde. Så sånn er det. Runde 3, siste runde, tenker jeg, så får vi se hvor langt vi kommer. Jeg er ikke noe ekspert i dette spillet her, så ikke mange av dere som er helt insane. Hvis dere har det spillet, så er det hjertelig velkommen å være med og spille en gang, kanskje en episode hvis du ønsker det. Jeg kan ikke love at jeg kommer til å poste veldig mye på kanalen, men vi skal prøve. Denne banen her handler om å komme her. Jeg har en venn som er veldig glad i denne banen. Jeg hater denne banen her. Litt for grunn av at den er helt insane. Se, ikke dette ned da! Skjønner du? Det er grunnen til at jeg ikke liker den. Jeg klarer aldri å bli kvalifisert i denne her. På grunn at denne banen her er dårlig. Se! Oi, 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 det var nesten. Nå hopper vi der, og så bare tar vi tak i deg sånn. Og så tar vi tak i deg sånn. Skal vi se, klarer vi å time den der nå? Sånn. Så må vi time opp her. Sånn. Skal vi se. Skal vi se om vi klarer å time den. Ei, ei, ei! Nei, jeg timet feil! Ok, gul. Ja, nei, blå, gul, blå. Blå. Greit. Gul. Vi skulle prøve å få den her, men da hopper vi over til den blå. Og så! Nei! Det der går dårlig. Det der kommer til å gå dårlig. Jeg prøver alt jeg kan til å komme over på den siden. Skal vi se. Sånn. Hvis ikke jeg klarer den delen her nå, så er jeg game over. Da er det faktisk det i game over. Da er jeg død. Oi, nei, det var for bratt. Det er så mange som har klart å komme seg over allerede her. Sånn. Og så hopper vi over til den lille. Nei! Vi skulle hoppe over til lilla. Nei, jeg kommer ikke til å kvalifisere seg. Det er alt for mange som er i mål allerede. Ser du? Det er... klarer vi det her nå? Nei, jeg klarer ikke. Game over. Det var verdt et forsøk. Da sier jeg bare sånn her at hvis du liker dette her, gjerne kommenter ned i kommentarfeltet hvis du har lyst på mer av dette her. Jeg kan ikke love dere at hvor ofte det kommer, men hvis du har lyst, så skal du få lov til å se litt mer. Der, hadde jeg klart å komme der, så hadde jeg klart det, men vi gir oss. Så får dere kose dere. Ha det bra.